Cecilie. Du vet at det er meg. Ja, vet du, jeg får sånn grusom hodepine nå plutselig. Altså, det bare setter seg i nakken, og så har det spredt seg utover liksom hele issen, og så borrer det seg inn rundt øynene, og sånne brennende kniver. Altså, forferdelig vondt. Jeg. Ja, nei, det var det jeg tenkte. Så jeg tror kanskje bare det er best å bli hjemme i dag. Ja, altså. Hils de andre, det er håpløst. Ok, ok. Da kommer jeg, elskede.